Da er jeg tilbake igjen. Det var parseremoni, eller hva var det for noe? Kuleseremoni, hvor de andre deltakerne kunne ofre sin partner. Og jeg var så i tvil. Øystein og Sandra sto egentlig i utgangspunktet veldig sterkt. Den første som smeller kula i bakken, det er Øystein. Jeg er så glad. Sandra var ikke så fornøyd med det, men det er jeg. Så vi har vært på romantisk middag og kost oss med spagetti og kjøttboller og drukket vin og hatt rolig dans. Og nå er det fest. Blir ikke kvitt meg så lett, vet du.